Fin dag. Jeg er på tur i Fensfjorden, nord for Bergen. Tatt med kajakken. I dag skal vi prøve to forskjellige metoder. Ha med en kort stang for å fiske litt på dypere vann med makrell, smagn. Så har jeg med en liten lett hasperstang. Vi skal bruke i tilfelle vi får ser at det er noe vakuaktivitet i overflata her inne ved øyene. Fikk en fin lyr på vei ut der, mens jeg satte opp kamera. Så dette lover bra. Ja. Første stanga vi skal fiske med, det er standard hasperstanga. 7-25 gram. Vi begynner med en liten spare druki. En golden shrimp wobbler. 7 cm lang. Nydelig vær i dag også. Det er midt i september, 14. september i dag, 17 grader og ganske vindstille. Så det er en helt perfekt dag for å reise ut på fjorden. Jeg har faktisk ikke vært så langt ute på med kajakken før, så i dag er jeg til og med redningsvesten. Det blir spennende. Jeg kjørte fast motoren i noe tang. Sånn gikk det da. Ja. Fin dag. Hvis jeg dørger oss ut, så setter jeg på en sånn Prey Deep wobbler. Med en sånn stor skje foran. Den går litt dypere. Der er navnet, Deep. Det var bra jeg filmet det byttet, for det gikk veldig fort. Så det ut som jeg visste hva jeg drev med. Så ble jeg å kjenne når jeg kastet ut at snøret strammer seg og wobbleren begynner å vibrere. For hvis ikke, så er det ofte tegn på at den har surret seg fast i en av krokene, og at den ikke går skikkelig. Og det er kjedelig å ha kjørt i en time uten at wobbleren går ordentlig. Der var det noe greier. Slapp den, tror jeg. Jeg tror den datt jeg. Det så ned i bånd. Jeg har laget meg noe utrolig smart der. Dregg. Tau. Og en kanne. Slipper dreggen nedi. Hvis det funker som planlagt nå. Ja. Det er helt gull. Håper jeg nok tau, da. Der. Perfekt. Da tror jeg vi traff grunnen, for det skulle være omtrent 30 meter tau på den her. Og det er ikke så mye igjen. Og så lager vi bare en løkke. Så har jeg gjort klar den her. Med en karabin. Så sitter vi fast. Genialt. Trenger ikke noe frontmontert sånn GPS-styrt motor vi. Ja, riggen vi skal fiske med her da, det er jo den samme stanga som jeg brukte på den lange videoen, for de som har sett den. En sånn 4,5 fot båtstang med en størrelse 6000 Penn Battle. Ikke veldig dyrt oppsett. Så på oppsettet her så er det en opphenger, en Søvik Lodda heter den vel, en gummijigg, og i bånn så er en verdens minste fireball med en enkel krok. Der skal jeg sette på en makrell. Nå skal jeg bare skjære en strimmel fra magen på makrellen, for det har jeg hørt på podcast. Sånn. Da surret den gjennom kroken 2 ganger.
Og så surrer jeg fast med agntråd. Får slippe ned de greiene her da, se hva som skjer. Der var det noen. Så jeg har fått et par rak, sånn at det er litt over. Kommet oss ned på sånn 150 meter. Og det er noen napp her. Jeg tror ikke det sitter på. Jeg lurer faktisk på om jeg har fått på en liten fisk, jeg. Ned her. Jeg er litt usikker på om jeg skal gidde å sveive opp. 150 meter, det tar lang tid, det. Begynte å regne nå. Uflaks. Ja, veldig usikker her. Får dra opp og se da. Det kommer sikkert til å ta et kvarter, så det er ikke noe vits å filme. Ja, jeg sveivet et kvarters tid. Det er ganske tungt faktisk. Men jeg tror det er noe på her. Ja, det er det. Hva faen. Det var veldig vanskelig å kjenne at det var napp før jeg kom sånn halvveis opp. Men det er noe greier, ja. Jeg tror det er litt størrelse på fisken her nå, ja. «150 meter er liksom, det er ikke så langt hvis du skal løpe det, eller paddle, men å sveive opp 150 meter, det er litt med haspel. I hvert fall å ha på så mye brems at snøret går ut også. Jeg tror jeg begynner å nærme oss at vi ser noe snart. Aha! En dobbel. En sei. Så er det noen andre greier på den andre kroken. Ja, det er vel... Det er en sånn brosme da, tror du? Stakkar. Fått kjørt seg her. Ok. Da har vi fått det opp. Det var jo morsomt det. For meg som ikke har fått brosme før. Den hadde tatt den mini-fireballen med makrell på. Det er kanskje, kan jeg takke meg selv for at jeg hadde satt på en for liten krok. Burde sikkert hatt en større en, så jeg hadde sluppet de små. Sjekket for ny art. Brosme. Har jo fått kjørt seg litt selvfølgelig når han har blitt med opp fra dypet. Det var den som beit på først, så jeg var litt i tvil om jeg hadde napp. Men så mens jeg sveivet opp, så tok seien den her gummilodda. Og da ble det litt tyngre. Så den er fin. Par kilos kanskje. Kjører oss rolig inn. Ta en kjapp lunchbreak. Så blir det ut igjen. Jeg skulle egentlig ta et kjapt stopp her inne. Men så ser jeg noen fisk som driver og holder på i overflata der. Da må jeg nesten kaste litt på de. Men bare ha på noe som det går an å kaste ut dit. Der var de. Jeg er usikker på hva det er for noe, faktisk. Lyr? Var det de som var oppe? Ja. Det var ikke så spennende.
trynet her. Ja, litt lir. Og hvorfor bruker du ikke tanga på forkroken, tenker dere sikkert nå. Det fordi at den datt ut i stad, når jeg skulle ta opp hoven for å hove de to seien og den der bråsma. Da var det en liten bråsmø. Det jo alltid moro å få ny art. Det art nummer 49 for meg. Det ligger et hestehode foran de to andre luringene på Østlandet, tror jeg. Øyvind har vel så vidt bikka 30, og Eirik har vel, ja, 44 eller noe sånt. Og så var det en sei. Ikke verdens mest, ganske fin, men ikke mest spennende fisken. Men bra size. Så da prøver jeg en gang til. Heise ned på, jeg tror de tok på bråsmå på rundt 150, og seien den tok når vi hadde sveiva opp en 50 meter kanskje. Så jeg tror vi kjører det samme oppsettet en gang til. Da var det noe nytt som tok med en gang vi kom ned til bånd her. På 80 meter. Kan ha gått den samme greiene som i stad. Så blir det jo sveive opp fra bånd enda en gang. Jeg begynner å kjenne det litt i høyrearmen nå. Jeg gjør det, altså. Der begynner den å komme seg opp. Og det en lange. Har du sett? Moro. Ja, men den god å spise, den. Jeg spiste den forrige jeg fikk. Den vel omtrent akkurat like stor, så det var ikke noe stor fisk. Men gøy med napp. Ja, den der lille fireball-riggen, den gjorde susen, den altså. Ikke noe stor fisk, men da skulle jeg kjøpt meg en større rigg. Da var det en liten lange. Moro, moro, moro. Det snudde veldig fort, det været. Så jeg klarer å få filmet der. Jeg tror kanskje vi skal gi oss mens leken god her. Jeg tar og setter på en wobbler på haspelstanga, så dorger vi oss tilbake. Oi! Fisk! Makrell. Ikke det? Oi, den var ikke stor. Oi, faen. Det var like greit. Kunne kanskje brukt hos magen, men det har jeg hjemme. Der var det noe som tok. Det var noen som ble huka i ryggen. Nei, litt sånn snodig napping her. Ja, ligger. Det var som jeg trodde, å huka i ryggen. Da det liksom tungt, men lite sprelling. Så vi klarer å få redda han her da. Skal bare prøve noe morsomt, siden jeg uansett klissvåt og på vei inn her. Og så sette han der Prey-missilen bak kamera. Jeg tipper at det her det ganske mye lyr og makrell og greier, så det sikkert litt moro å se hvis de følger etter.
Oi! Ikke før har jeg sagt vi skulle komme oss i bilen, så ble den opp. Hva er det for noe, da? Det er makrell! Grønna makrell. Begynner å bli fullt i bøtta nå. Han var litt kjip, og så satte han faktisk wobbleren i skoen min. Så det var jo litt dumt for det, får jeg ikke ut. Men det passer bra, for nå skal vi inn. Ja, vi får fikse det etterpå. Ja, da tror jeg vi gir oss der. Det ble dårlig vær til slutt, men det ble en bra tur. Fikk jo lange brosme, sei, lyr, makrell. En hel bare pose, så nå blir det hjemme og sløyfisk. Så får vi prøve en ny tur senere. Og håper at værmeldingen er til å stole på da.